4K. Yeah. That's good. That's good. Da er jeg inne i denne brøytebilen her fra Mesta. Og her har jeg da puttet Android-displayet. Ta her. Dette. Og så har jeg puttet sigaretthenner og plugger her. Fordi. Og så har jeg puttet radioen opp i hatøller og klemt ledningene litt ut på kanten der. Så er det viktig å sjekke at det lyser på, for å se om det virker. Det grønne lyset der. Og så bare legge kablet ned her, under matten her, og så opp her, og da opp på taket der, sånn den